Du har ikke sett noe hegemoni rundt her, har du det? Jeg syns du ligner litt, du, da. Ja, jeg vet ikke helt. Jeg er iallfall forberedt på at det skjer noe hegemoni. Så hvis du prøver deg, da skal du få. Jeg snakker selvfølgelig om spillet Neroshima X. Dette er et veldig godt taktisk og abstrakt spill. Skal jeg slutte med dialekter som jeg ikke klarer å få til? Det er greit. For her i Neroshima X så er det satt i framtida, en alternativ framtid, der veldig mye rart har skjedd. Det er roboter, det er halvt menneske, halvt roboter, og det er sånne som meg som går rundt med våpen og er menneske og skal beskytte mennesker for alt det der. Og så har du andre ting. Egentlig kan jeg bare gå rett på sak. Dette er altså brettet Neuroshima Hex med utropstegn. Dette er publisert av Z-Man Games, beste polske designer i 2007. Som jeg sa, så er det et litt eldre spill. Og dette er da innholdet jeg skal. Det er som vanlig regelhefte. Ikke så mange sider. Og dessverre så har de valgt en svart farge på en mørkerød bakgrunn. Det er vanskelig å lese. Men når du først har lest gjennom en gang, så er det veldig kjapt å slå opp seg gjennom det. Dessuten så får hver spiller en ganske fin handout som forklarer det meste. Og her har de jo skrevet svart på hvit. Det er jo ganske ypperlig. Så får vi da tokens. Vi får brikker for hver spillere. Fire spillere. Og et lite spillebrett. Spillet kommer med fire fraksjoner. Det er The Hegemony, The Outpost, Moloch og Borgo. Jeg har da valgt å ikke spille med Borgo og ikke spille med Hegemony, men Outpost og Moloch i denne demoen her. Så hvis du ikke har spilt før, så ser dette ganske overveldende ut, men du får bare tre brikker om gangen. Og det er veldig kortfattet oppsummering. I tillegg, snu brettet, les litt om bakgrunnen til Moloch, og helt på bunnen her så står det Tactical Advice, altså forslag til nybegynnere å spille. Veldig bra at de har det med inne, for da er det lett for nykommere å også velge en rase, eller en fraksjon, og eller i tillegg vite hva de skal gjøre for noe. Så det er veldig godt gjort. Så det her spillet gjør i begynnelsen av spillet, det er å finne alle sidene i farger, selvfølgelig. Legge brikkene med billigsiden ned. Finne sin hovedkarakterbrikke. Den er lik på begge sider. Den sier, og så blander vi alle disse her. Sånn, der var vi klare til å spille. Så her har du brettet da, og vi har en poengskala som går fra 20 og ned til 1. Det er med andre ord liv. Førstemann som går til 1 taper spillet. Eller går til 0 da. Så ser du brettet er ganske stort, men det er jo egentlig bare det som er innenfor her som skal brukes. Det som er rundt her kan eventuelt brukes til scenarioer da, med en spesialbruker. Men jeg skal ikke gå gjennom de nå. Så, vi kan egentlig bare zoome rett inn til midten her. Sånn, da har vi et typisk startup-sett. Rød har begynt det, og så var det grønn etterpå. Og så skal vi begynne en vanlig runde. Da gjør vi følgende. Trekker tre brikker, legger de åpent så alle kan se. Så må man velge en av disse tre brikkene som man skal discarde eller kaste ut av spill. La oss si han kaster ut den. Da kan ikke den brukes mer. Så kan han velge å bruke en eller to av de brikkene her. Eller han kan velge å legge disse her ved siden av seg, framfor seg, til neste runde. Så siden man bare kan ha tre brikker på hånd hver gang, neste runde, så får man bare lov til å trekke én brikke, snu den, og kaste én, og så spille inntil to andre. Men nå skal vi fokusere litt på disse her. Han kan velge mellom en som kan angripe rundt hele seg, eller en som kan angripe ganske bra. Det tallet som er her, det er hvilken rekkefølge de skal skyte i. De begynner på det høyeste, og så går de nedover til 0, så vi ser begge hovedkriteriene her. Så man kan legge en, to eller ingen av de. Man kan godt velge å kaste begge to ut. Det kan godt være taktisk, avhengig av hvilken motstand eller hvilke brikker som ligger på brettet og sånt. Så la oss si vi spiller den sånn, og så kan vi spille den sånn. Bare for eksempel. Deretter skal grønn trekke tre stykk. Oi, han fikk ganske like brikker. Han må kaste en av disse, og så kan han velge å spille inntil to. Hvis han spiller den først, så er turen over, men han må kaste en uansett. Han kan da velge å bruke for eksempel disse to. Så kaster den. Han bruker den ene pila her som gjør at han kan flytte. Vi kan flytte hovedkvarteret ned dit. Så. Vi kan bruke den andre. Og kanskje snu. Flytte den bort hit og snu den opp dit.
Det er bare en mulighet. Eller rotere den mot hovedbasen sånn. Det er kanskje lurer. Så er det fienden igjen. Eller den røde. Han får lyse igjen. Så, la oss kaste den. Spille denne. Den kan godt ligge der. Og så starter vi en kamp. Det er den her. Den her starter kamp. Da sjekker vi på brettet. Hvor er det høyest initiativ? Se, tallet 3 her. Det viser at de går først. Og de gjør alt på likt. Så du ser, den her skyter, den har 2 nærkamp. Den skyter 2 ganger. Bang bang. På den hovedbasen til den røde. Den går ned 2 hakk. Så nå har den røde mistet litt mer liv. Den neste er den brikken der. Den har angrep på den basen der. 1 hakk. Den angriper der, der og der. Det er tomt. Så skjer ikke noe mer. Så går på neste. Det er 2. Den angriper også alle rundt seg. Ingenting. Denne angriper alle som står der. Og alle som står der. Ingenting. Da går vi til neste fase. 1. Da er den. Den skyter. Treffer basen til den grønne. Sånn. Og så er det 0. Da begynner basene. Skyter tilbake igjen. Den tar den. Og den tar den. Sånn. Da er kampen over. Så er det neste mann sin tur. Ja, så nå har vi den her. Dette er en bombe. Den kan plasseres hvor som helst innenfor disse i midten. Den går til å legge der. Da vil alle som ikke er hovedkvarter miste et liv rundt. Så vi kan jo legge den, la oss si, der. Da vil den, den, den og den miste et liv. Og det er jo ikke gunstig for den røde, siden den har mest. Det kan du gjøre, det legger den der. Der forsvinner den og den. Og disse to mister ikke liv, men den røde er litt tryggere. Ting kan virke litt sånn overveldende til å begynne med, men det er egentlig ikke så vanskelig. Det er liksom bare å spille ut et brikke. Sånn. Og hvis det er kamp, kampen skjer når den her er flyttet ut. Så hvis det hadde vært sånn, så er det grønns tur. Da kan han legge en brikke her hvis han ønsker, eller kan han kaste den. Og la røde gjøre jobben. Så kan han legge en sånn. Nå begynner kampen, for nå er siste brikke lagt. Det er ikke plass til flere. Og da gjør man som før. Man sjekker initiativ. Det er noe igjen. Ser at der er det noe høyere enn 3? Ja, den er 3, men den får pluss 1 derfra. Så da ser vi 4, den går aller først. Den dreper den, for den skyter gjennom sitt egen. De skyter aldri på vennlige. Så ser vi at der er det noen 3-ere. Ja, der og der, og faktisk den, på grunn av sin hovedkvarters egenskap. Men den skyter på ingen. Den skyter på den. Den skyter 2 ganger på hovedkvarteret. Ups, dunk dunk. Og en gang på den, men den har et ekstra liv, så den får bare en skade. Så, er det flere? Nei. Da går vi på 2. 2 er mange. Vi har en der, den tar den. Og vi har en der, den tar den og den. Faktisk, den skyter også, så den tar den. Og den tar også den. Og den tar den, så det er masse dreping her. Og den tar den forrige. Og den tar den. Så, det er mye å holde styr på, nå gikk det veldig fort her, så er det sikkert feil. Men det får gå. Så er det enere. Er det noen enere her? Ja, der har vi enere. Den tar den. Og det var det. 0. Ja, det er disse to. Men det er ingen fiendtlige enheter ved siden av. Så det skjer ikke mer. Ny runde. Og hvis du skulle ønske det, så finnes Neuroshima Hex på iPhone. Eller på iPad. Ups, der. Det er en veldig god anbefaling for meg, og snart så kommer det i tillegg med online multiplayer, altså asynkron, du kan sende turn-based, nesten som å spille per e-post. Så jeg vil anbefale å skaffe i hvert fall Neuroshima Hex på telefon. Det funker på begge enheter, du trenger ikke å kjøpe 2 ganger. Eller skaffe brettspillet. Det er et eldre spill, kanskje litt vanskelig å få tak i, men det er et veldig godt spill å spille. Og i tillegg har det kommet 2 utvidelser, som også kan spilles hver for seg hvis ønskelig. Så de er jo litt rimelig pris da. Men de øker jo spillbarheten på brettet i og med at du får 2 nye fraksjoner per expansion. Det var altså Neuroshima Hex. Jeg har prøvd på taket her i stunden, for jeg har spilt det lenge på iPaden og iPhone'en. Jeg anbefaler at du også gjør det hvis du har det. Og så fikk jeg endelig tak i det da. Jeg har bare nødt litt mer av det. I tillegg så har jeg fått tak i utvidelsen Duellen, som også kan spilles separat, eller sammen med den. Det velger du selv. Ja, du kan bytte litt, for det har kommet med et eget spillverk på den der. Så Neuroshima og Neuroshima Duell. Tommel opp, uten tvil. Det er et abstrakt spill, ja. Men det er morsomt, fordi det er så utrolig, hva skal jeg si, bredt.
Det er veldig greit. Og siden du ikke har full kontroll på hva du får hver runde, i og med at du trekker tilfeldige brikker, så kan det også være litt spennende å se. Du har aldri full kontroll, og derfor er det litt umulig å planlegge alt for langt. I tillegg, hvis du er mer enn to spillere, så kan du snakke litt rundt bordet og se. Ja, men se nå da! Han har jo mye mer liv. Om du så noe han leger nå. Ja. Han har mye mer liv enn det. Så han var jo offeret, selvfølgelig. Jeg skal dekke til litt. Uansett, Neo Shima X, det er tommelen for meg. Og hvis du liker abstrakte spill og taktikk, så er dette godt. Neste gang, hvem vet, kanskje spiller Rama. Jeg håper jeg ser det igjen. Takk for nå.